Ja, her gikk jeg på barneskolen. Her hadde jeg mine første norsktimer. Her lærte jeg av min lærer at for eksempel så lærte jeg at I-en og Y-en, de var ikke så veldig glad I J-en. I-en og Y-en gikk en tur på byen. Der møtte de J-en, men de ville ikke se en. Nettopp. Og det var jo I og for seg veldig bra den gangen. Men den regelen, den gjelder ikke helt lenger. Det for mange unntak. For det nå en gang sånn at språkregler, de varer ikke evig. Og hadde de gjort det, så hadde historien om Norge sett ganske annerledes ut. Her begynner historien. Eller kanskje var det der. Det sto ingen barneskole her for 12 000 år siden. Landet var dekket av snø og is. Det var tomt og øde. Det ble ikke snakket noe språk her. Det fantes ingen grammatikk. Men det skulle forandre seg. Der kommer de. En liten flokk med menn, kvinner og barn. De første nordmennene. De følger reinsdyrsporene nordover på jakt etter nye steder å bosette seg. Med seg har de kun det nødvendigste. Sine klær, sin religion og språkreglene. Jakt er på jodder. Jodder. Så hitta en jåhin, men vel ikke sjåhin. De første skriftlige spor etter I-en og Y-en finner vi på en gammel skjemterune fra 1040, funnet utenfor Bergen. For kirken var språkreglene hellige, og utuktig omgang med de tre bokstavene ble straffet etter datidens skikk og bruk. I kirken ble språkreglene nådeløst håndhevet til langt ut I forrige århundre. Ja, så var det I-en da. Og I-en? Som gikk en tur. Til byen? Så møtte de. Hjem. Hva gjorde de så? De levde lykkelig alle sine der. De ville ikke se en! Gå og sett av deg. Til tross for at andre språkregler ble forsøkt innført I 1940-årene, holdt de gamle reglene stand. Til angrep! Enn så lenge. For alt hva landets menn og kvinner hadde kjempet for I generasjoner, ble brått revet ned I det skjebnesvangre året 1981. Kan de her gå sammen til byen? Ja! Kan de være venner alle sammen? Ja! Hvis du tar den her nå. Og så kan dere leke sammen sånn som de bokstavene ikke sant? For dere to kan leke sammen, dere kan være venner dere også, ikke sant? Ja. Ja, kom igjen, nå tar vi den sangen en gang til. Ok? Livet for kjipt. Aha. Vi regner hele året. Livet for kjipt. Aha. Er deg det går jeg rundt. Ja, du tar det en gang til. Livet for kjipt. Aha. Vi regner hele året. Livet for kjipt. Aha. Alene går jeg rundt. Ja, Lars Kilvold, ja. Føler du deg medskyldig I språkforvirring? Jeg har ikke gjort det før nå, men hvis så tilfelle, så det bare å beklage. Hvordan skrev dere skilt? Vi skrev det med jod. Det skrev det med jod? Ja. For noen skrev vel etter hvert med I og bare keept? Ja, det mulig. Ja. Altså, når vi skrev det, så gjorde vi det, eller det vi syntes var naturlig. Ja. Vi hadde ikke noen ordbøker å se eller noen aviser å lese. Ja, keept var ikke brukt. På 80-tallet. Det var det ikke det? Nei, journalister ringte meg og spurte hva betyr dette ordet her. Ja, men det jo ikke et nytt ord på 80-tallet, det fra tidligere... Ja, det visst et ord som ble mye brukt av jazzmusikanter på 50-60-tallet. Ja, men dere skrev altså med jodd. Ja. Kjipt med jodd. Mm. Ja, uansett om det din skyld eller andres skyld, så har vi I dag massevis av ord, hvor I-en og Y-en gode venner med jodden. Ja, giraff for eksempel, sky, pyjamas, brosjyre, shia-muslim, fijianer for eksempel. Ja, det mange, mange flere. Men det jo ikke bare sammenstillingen mellom I, Y og J som har forandret seg siden 80-tallet. Samfunnet har jo forandret seg på mange områder. Vi tar litt statistikk.
For eksempel har antallet skilsmisser steget med 50% siden 1981. Og mer enn halvparten av alle barn fødes nå utenfor ekteskap. Vi beveger oss mindre og mindre, ungene våre blir tjukkere og tjukkere, og voksne veier nesten 6 kilo mer enn på 80-tallet. Hver av oss kaster dobbelt så mye søppel, og vi slipper som kjent ut mer og mer klimagasser. Vi ruser oss også mer i dag, dobbelt så mange snuser, og ungdommens alkoholforbruk har økt med 50%. Antallet sosialhjelpsmottakere er mer enn fordoblet, stadig flere er arbeidsledige, og de som har jobb, jobber mindre. Vi engasjerer oss ikke lenger politisk, og Fremskrittspartiet har blitt Norges største parti. Men midt i alt dette har det gått statistikerne hus forbi at salget av røde penner har falt kraftig i forhold til de andre pennefargene. Det vi kan lese ut av grafen er at rød som farge har blitt vesentlig mindre interessant blant brukerne de siste årene. Og dette har vært en jevn utvikling siden 80-tallet. Er det lærerne som har skylda for at rødpennsalget har gått ned kraftig? Altså, det er klart at i skolen så har man vektlagt prosessor til skriveopplæring nå siden 80-tallet. Og det har vært... Det skjedde noe på 80-tallet? Det skjedde på 80-tallet, og det var en skrivepedagogikk som har hatt stort gjennomslag i norsk grunnskole. Og det, der har man lagt vekk på å motivere ungen til å skrive, for en engasjert, og da skulle man ikke bruke rødblyant, altså, for det kunne skremme elevene, det kunne gjøre at elevene ble demotiverte. For dem engasjert og interesserte, det var liksom strategien da. Og det, da snakker vi om... Det ble markedsført på den måten, vekk med rødblyanten, nå er det inn med engasjement og skrivegleden. Norskfag er kjedelig, sier mange elever. Det vil skolemyndighetene forsøke å rette opp med et eget opplegg, der elevene lærer å uttrykke seg ikke minst gjennom rollespill. Her er en av åttende klassene ved Bø ungdomsskole. Det er så sur for deg. Norsk? Ja, du prøver det siste. Norsk? Ja, det er jo døgntreit. Norsk treft er gøy, da. Gøy? Ja, så det ble jo litt tabu dette med rødpen, da. Som at du skulle bruke alt annet rødpen, ja, sant? Altså, ja. Som om det skulle hjelpe. Grønn periode. Ja, grønn periode og sånn gøy alle smileys og sånne tegninger med sånne utropstegn. Og... Ok, så rødpensalen gikk stupre ned. Hva var konsekvensen? Hva skjedde? Det er klart at ungene skrev jo bedre når de fikk lov til å skrive det de ville og være litt sånn personlige. Individualiserte, kreativ skriving var liksom det store motoret, og det har jo ført til kreativitet også. Det er veldig mye god skriving som har kommet ut av dette. Men det er klart at mange ser jo med litt sånn sorg på resultatene når det gjelder reskrivning, da. Ja, hva skjedde? Ja, det har gått drastisk tilbake, altså, det tror jeg vi kan si. Altså, det begynte allerede på 60-tallet, men vi ser jo ganske tydelig nå altså, at reskrivningsferdighetene er ikke hva de var. Men du har tro på at rødpennen er tilbake, på vei tilbake? Det som jeg tror kommer til å skje, og som er i ferd med å skje, tror jeg også, det er at man begynner tidligere. Altså, de yngre barna også blir drillet litt mer i reskrivningsferdigheter, og det har nok vært litt sånn tabu altså, de siste 20 årene. Så det kan faktisk hende at vi kommer til å se litt mer til rødpennen fremover? Vi bruker Bikri. For den får vi gratis her. Det er liksom sånn frynsegode vi har, det er å få røde og blå kulepenner. Her er den røde pennen min. Det er den jeg bruker nå rett til. Jeg har hatt en grønn periode en gang, men det er mange år siden. Grønt liker jeg ikke å bruke som rettefarge. Det synes jeg er stygt. Nei, altså jeg har egentlig ikke hatt noen grønn periode, for jeg synes egentlig det var litt sånn komisk. Disse her, de bruker jeg bare i sånne helt spesielle sammenhenger. Altså snosko skal markeres veldig kraftig, sånn NB-husk på, da bruker jeg de da. Men til det der hjemme som sliter med norsken, altså selveste Henrik Ibsen, verdens mest spilte dramatiker etter Shakespeare, han slet med morsmål da nå, fikk bare godt. Og her på Nasjonalbiblioteket så har vi fått lov å se en av stilbøkene hans. Og tror du ikke det at det er noen små røde streker her da? Da har vi en der, og så har vi en liten anmerkning her. Og her har han altså skrevet alene med to L-er. Henrik da, det skal jo være med en L. Så han har fått en liten rød strek da. Selveste Henrik Ibsen. Da jeg gikk på skolen og lærte skjønnskrift, så var det veldig stas å tegne border. Men nå som vi bruker mer og mer data, så har liksom bordene forsvunnet. Til gjengjeld så har selv de enkleste tekstbehandlingsprogrammer en drøss med virkemidler for å sminke opp teksten litt grann. Som for eksempel kursiv, fete typer, understrekning, og det jeg lurer på da er, når er det vi egentlig skal bruke de forskjellige? Og hva er egentlig den gode og riktige kjøreregelen for bruk av utropstegn? Her for eksempel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 47, 48 utropstegn. Ja, det må være viktig i hvert fall. Og her er en sporty, og her har du brukt ut sånne anførselstegn, så det er vel ironi da, sporty. Gjeng med morsomme damer, også i anførselstegn.
Men hva ironien der? Altså, det ikke ordentlige damer da? Eller det menn det snakker om? Og her spiser det seg til, altså. Meget spreke i stor skrift med fete typer og understrekning i anførselstegn. Og hvordan skal vi tolke det? Og ikke minst, altså, hvordan skal vi rett og slett uttale dette her? Etterligning! Vi småtingen med morsomme damene dansemær som spiller fotball på grillen. Jager med sorry, jager syne, jeg spreker som sparker fotball. Hva